Da skal vi lese i dag 28. august. Og der fikk jeg da storken. Jeg ser litt skvettenhet. Litt at energinivået er for høyt oppe. Men han kommer til å gå i vekt med vekten da. Om 5 års tid. Og så går vi litt lenger bort på her. Så ser du da et jorde. Og det betyr et gård ved hav. Så det er noe sånn farmgård, ranch da. Og så noen brokkokohus og Victorien. Akkurat en, to, tredje der er veldig sterk. Så har vi akkurat der som er veldig sterk. Og så den. Og så de andre linjene der. Så da fortsetter vi med storken fra 28. til 30. august. Geometrisk linjerettet, linjer mot nord A og arkeologiske linjerettet rundt linjeformede linjer mot sør O. A mot all, mot sol, øy Tyskland, stempel Fredrik Borg, Håkon Mondborg. Oklandsveien 9210 Nordstrand fikk jeg. Tysk brokkokohus, ranch, farm, strand, farm for farm. Med bonus der 11 mennesker pluss 4 barn, 3 par tvillinger, 2 tenåringer pluss fetter og kusine. Tysk brokkokohus nummer 1 i Europas flotteste hjem, husholdningshushjem. 2019 september 9. 14. og 29. Skal det da være noe med Åklosveien 9210? Så har vi da storken betyr sterk, og det er en sterk gutt på vei for akvarisen, pluss tvillinger opp til 4 tvillinger. Opp til 4, 3 eneggede og en tvilling, 4 tvillinger. Så har vi da Danmark Castle og Klosborg, Auklasviglis slott. Nikolas Borg fikk jeg da frem da. Sørkyst Øst-Danmark. Nikolas Borg. Katos, jødisk, kristens og munk slott i Irland fred. Det er da Kloske slott. Krokotjo slott. Den der Åklesveig Klos slott, ja. Det betyr da Krokotjo-slott, som er da katolsk, jødisk, kristens og munk-slott. Irland for fredag. Ja. Da fikk jeg denne da i kalenderen. I orakelkalenderen ble det da den grønne. Green tæret. Og da kom jeg frem til vannet her. Det var sterkeste der. Og jeg ser da fargen grønn, som betyr da betyr livslinje, jordklodens ståsted. I skyene der sånn var det sterkeste der. Og der ser jeg hester, en brun hest. Noen mørkere, noen veldig lyse, albino, og så noen hvite. Så det var eneste jeg fikk da nå på terren. Skyene, brunhest, mørkehester, hvitlysende vekter med grønn vann. Steinbukken stein fikk jeg også, som er da her, smaragden. Som står for antikkens stein, frodighet, eleganse, elegibut, morsteinens stein,
Men jeg får frem at steinbukken er 8. desember til 14. desember. Og ja, det er det jeg får frem. Og akvariesen da en dag, som er da fra 31. desember til 1. januar. Så har vi skorpionen etter, får jeg også. Jordtegn med akvarie, skorpion og kaprikorn. Som er da kaprikornen her. Altså, denne kissen, og så får jeg frem, og det er døren. Og døren er da, på de farvene som er, så er døren på gårdfarm, ranch, får jeg frem på disse fargene. Og mer kan dere lese, når dere ser nærmere på det. Men det var døren. Jeg fikk også to kort som da kan misforstås, fordi de kan se veldig like ut, men de er helt forskjellige. Som denne ser jeg at akvariesen skjemmes og må ta jordtegnen, må stå fast på noe. Og denne her ser jeg at akvariesen har smerte for å ta imot kjærlighet. Så det var alt for i dag. Det var disse to kortene jeg fikk, og så tarot.